Flere norske organisasjoner setter fokus på natur- og miljøhensyn i utbyggingen av kraft. Det neste innlegget kommer fra en aktør som har en viktig stemme i den debatten. Ta godt imot leder av Naturvernforbundet, Truls Gullofsen. Tusen takk. Tusen takk for det, og så veldig morsomt å få være her, og at det fortsatt er full sal også når vi kommer inn i bærekraftdelen. Det setter jeg ekstra stor pris på. Det er jo sånn at, som for så vidt Erling Holden var inne på, så har jo naturen allerede betalt en stor pris for det norske kraftsystemet. Mange vil si for høy pris, og det har vært født gjennom store konflikter og store politiske avveininger mellom ulike hensyn. Og det er jo dere som sitter her i dette rommet som forvalter det naturinngrepet på vegne av fellesskapet. Og det er utrolig viktig at det gjøres på en fornuftig og balansert måte, ikke bare som en del av en spekulasjonsøkonomi som man av og til kan få inntrykk av når man leser om kraftbransjen i avisa. Så det er bare første punkt. Og så er det andre her, er jo, det ble spurt om å holde en innledning under dette her tema, og så måtte jeg erstatte behov med ønsker. Fordi at det er ikke sånn at vi nødvendigvis har et naturgitt ytre behov for enorme og stigende kraftmengder. Det er ønsker som skal tilfredsstilles, og jeg tror at vi er i en situasjon hvor vi er nødt til å skille, som vanlig egentlig, mellom ønsker og behov, også på samfunnsnivå, og i hvert fall når vi snakker om kraft. Fordi at de ønskene som presenteres for tida, de går ikke opp, og de går i hvert fall ikke opp med det naturinngrepet som kreves, selv om Erling Holden kan si at i forhold til resten av Europa, så kan det være lett for Norge å løse energiutfordringene med fornybar energi innenfor vårt eget land. Da skal vi se om vi får dette her til å virke. Og det er, jeg må jo innrømme at denne presentasjonen sikkert kommer til å bli kjedelig for noen, for jeg kommer ikke til å si noen ting som Naturvernforbundet ikke har sagt de siste 20 årene. Og det er kort oppsummert at det aller viktigste og mest nødvendige vi skal gjøre på energiområdet, det er å spare. Fordi at vi sløser for mye, og vi må spare, og vi har ikke råd til å gjøre ubegrenset og nye naturinngrep, bare for å tilfredsstille ønsker om mer kraft. Og det er jo sånn at da må vi prioritere. For at den gjennomgangen som vi så her veldig glimrende i dag morges, av både av kraftbalanse og effektutfordring, den viser jo, sammen med energiministerens nok så urealistiske ønsker om mer kraft i alt og massevis av elsking av industri, at det ikke går opp. Og da må vi ha et system, politisk system, som prioriterer mellom ulike typer ønsker. Er all ny industri ønsket? Er det riktig å prioritere begrenset fornybare kraftressurser til å elektrifisere en oljesektor som skal fases ut når vi står i mange andre store omstillinger? Er det riktig å satse på motorveibygging for 110 og 120 km i timen når vi vet at det totale energiforbruket skal ned, og vi skal løse transporten på disse veiene med elektrisk kraft, som jo også bruker mer av hvis vi skal kjøre mye fortere? Så vi må gjøre noen sånne samfunnsmessige valg, og jo flere fornuftige samfunnsmessige valg vi gjør på det nivået, jo lettere blir det å løse den gjenværende utfordringen med de ressursene som vi har til disposisjon, med de inngrepene som allerede er gjort. Og på det nivået så er det jo ekstra viktig når vi skal diskutere det mer i morgen, men vi har et strømnettutvalg som har sett på utfordringene med fordeling av strøm. Vi har et Statnett som viser at det er fra å gå til normalt år med 5-6 tilkoblingssøknader hvert eneste år, så er vi plutselig nå kommet til en situasjon hvor det har økt til 140. Og så har vi ikke et system annet enn først i køen for å skille mellom urealistiske og unødvendige ønsker om å bruke av vår felles verdens største maskin og veldig viktige ting som er viktige for samfunnet å gå videre. Sånn kan vi ikke ha det hvis vi erkjenner at vi har begrenset naturinngrep å forvalte og begrenset kraftressurs å styre. Så den tilkoblingsplikten, den må vi ordne. Men det grunnleggende her er jo at energisparing og energieffektivisering gir oss handlingsrom som alt annet ikke gjør, og som gir oss muligheten til å da prioritere andre ting enn det vi allerede har i dag, hvis vi klarer å få forbruket ned. Og så er det jo
Selv om vi da i Naturvernforbundet kritisk til masse strømbruk og vil at vi skal energieffektivisere og sånn, så vi jo enige at elektrifisering sammen med energisparing og sammen med å ivareta naturens evne til å håndtere CO2 et helt avgjørende grep for å bli fossilfri og få CO2-utslippene ned. Men da må vi jo først, som denne her 10-punktsplanen for oljesparing fra det internasjonale energibyrået sier, først få forbruket ned av energi før vi så elektrifiserer det gjenværende. Så denne her til inspirasjon. Vi må også elektrifisere på riktig måte. Det ikke bare å ta en hvilken som helst prosess og putte strøm på den. Vi må putte strøm på den på en mest fornuftig måte. Det kan vi illustrere med for eksempel batteri på den ene siden og elektrofuel på den andre siden. Og da må vi i hvert fall ikke bruke energikrevende ting som elektrofuel og hydrogen der hvor vi kunne brukt direkte elektrifisering. Så elektrifisering bra, men ikke dum elektrifisering. Og så det jo denne her fantastiske tingen med indrefileten i verdens største maskin fra et norsk perspektiv. Vi har lært oss å sløse med strøm. Det betyr at vi har et mye større potensial for å spare strøm enn veldig mange andre. Derfor så det vårt største ubygde kraftverk, og det dere som sliter med det, fordi at vi andre sløser. Og så kan man diskutere potensialene, men vi enige om at det mye. Det i mange forskjellige sektorer. Hva som bare isolasjon, og hva som effektiv energistyring, og hva som bytting til varmepumper, og hva som bedre ventilasjon, hva som kan gjøres i industrien. Mange forskjellige tiltak, men Enova har tidligere anslått at det 20 terawatt vi kan spare i industrien. Og forskjellige SINTEF, NTNU, NVE og sånn kommer med ulike potensialer på bygg, næringsbygg og andre bygg. Og tommelfinger eller sånn, vi kan spare minst 1 terawatt-time per år, bare i byggsektoren. Kanskje 2, kanskje 3, sånn som vi har sett med nå veldig høye strømpriser. Men det kommer ikke av seg selv. Det trengs virkemidler for å utløse dette her, informasjon, barrierestudier og penger. Og pålegg og krav, også i eksisterende bygg. Og vi har jo hatt mål om energieffektivisering i mange år, men nå, og de har aldri blitt nådd selvfølgelig, fordi at forbruket bare øker. Vi ser det på hytter og vi ser det mange andre steder. Men nå det interesse. Stortinget sier, vi skal ha enøk, og dessuten sier Stortinget, vi skal ha sol, og vi i Naturvernforbundet glad for begge deler. De sier også at NVE skal ha ansvaret for dette, som koordinerer det, som vi tror også en bra sak. Men det Stortinget ikke sier, noe særlig om. De kommer ikke med noen tydelig plan om hvordan disse her potensialene skal utløses. De kommer ikke med noen tydelig oversikt over hvilke potensialer som skal utløses først. De kommer ikke med nok penger til å faktisk få til det de selv har sagt skal skje. Og i hvert fall ikke for å utløse de potensialene som enda større utenfor det som de har skissert. Og de kommer ikke med konkrete krav om for eksempel energioppfylling av større bygg, gratis energirådgivning, og pålegg om for eksempel at det forbudt å leie ut energiineffektive bygg, sånn som hybelen som jeg leier ut. Det burde vært forbudt. Og her eksempel på en plan. Igjen kvantifiseringen av Internasjonal Energibyråets 10-punktsplan for å spare drivstoff, eller altså olje og bensin. Det en god begynnelse som kanskje kan bli en del av den oppfølgingen som NVE skal gjøre når man skal styre enøkarbeidet i hele landet. Og så det jo sånn at vi har snakket mye om problemkraft, og noen tror at vi må løse dette her med masse vindkraft på land. Det kan vi jo diskutere senere, men jeg tror ikke det blir politisk så enkelt som Holden var innom. Men det finnes, i hvert fall ifølge bransjen selv og Multikonsult, enorme potensialer for solenergi på bygg. Og det jo fullstendig ukontroversielt når det gjelder å få det på plass. Det må vi få utløst. Sverige ligger langt foran oss og har klart å installere masse, og de jo ikke, hvis noen mener at Sverige har mye mer sol enn Norge, så kan man diskutere det. Og det finnes store ledige arealer, man kan google rundt og finne dem når som helst, men det har vært mer lønnsomt å sette solceller på mitt tak enn på disse her svære takene, på grunn av litt skjeve, rare støtteordninger. Og så det dette med sol. Selvfølgelig når vi skal begynne å bevege oss ut i terrenget, enten eller ut i havet med havvind,
så kan vi ikke gjøre de feilene som vi gjorde med vindkraft på land. Vi har bare kjøre på de beste stedene uten å bry seg om miljøkonsekvenser, så vi må ha en samfunnssamtale. Og da kommer vi til neste punkt. Hva skal vi gjøre? Vi skal gjøre ting i riktig rekkefølge for å få utløst denne for å få nok kraft. Vi må ha energisparing først. Vi må finne ut hvem som skal få kraft. Prioritere. Vi må ha solenergi på takene og veggene før vi begynner å bygge det i terrenget, og før vi begynner å gjøre feil grep med havvind. Vi må ikke gjøre ting i panikk som å bygge ut i vernet vassdrag, bare fordi at vi tror at det der er det masse strøm. Og vi må ha gode prosesser, fordi at gode prosesser og medvirkning og god miljøkonsekvensutredning faktisk sparer tid, selv om det kan virke som det går fortere hvis vi tar snarveier. Og siden Naturvernforbundet er en medlemsorganisasjon, ikke staten og ikke profittmaksimerende kraftselskap, så må alle bli medlem. Ta fram mobilen, scan, og vær med å utforme Naturvernforbundets politikk også i energiområdet. Tusen takk for meg.